Tilbake til episode 4 fant vi en hemmelig grotte dypt under bakken. Vi fant ikke noe gull eller andre godsaker, kun en støvet skittenbok med koordinater skrevet svart på hvitt. Så det er bare å spenne fast setebeltet og kalle meg for Indiana Jones, for her går det unna. Altså, gi meg dere gullet, brorsan! Så hjertelig velkommen tilbake, folkens. Vi er her på skogsøya. Jeg har hugget ned masse trær. Øksa mi ble selvfølgelig ødelagt rett før jeg fikk tatt ned de siste her nå, som dere kjør. Jeg har også tatt og slått opp en liten vei her nå til en øya som er borti her. Så jeg klarer faktisk ikke å beskrive på hvor langt det her er unna. Altså, det er sinnssykt langt unna på hvor det øya her er. Og jeg selvfølgelig, jeg gjør det med én slab. Altså, that's it. Altså, jeg kjører ikke to lengden. Det kommer til å koste så sinnssykt mye. Kom igjen nå. Vi er så close. Vi er så close. Jeg hadde meg nok slabs da. Det var faktisk veldig, veldig takknemlig for. Jeg var redd for at jeg trengte enda mer, men jeg tror det her skulle... Ja, det går veldig, veldig fint til deg. Ah, nydelig. Ei, hva det er for noe? Hva er det her for noe? Se på dere her, hæ? Se på dere. Dette må jo være drømmeøya de lukse. Og da kan vi forsyne oss av alle dere herretannene her. Kull, lapis, diamanter. Altså, mitt mål her, seriøst, jeg kødde ikke. Det er å ransake hele øya her. Men nå er jeg veldig, veldig spennende på å se på hva vi har nede her. Og her har vi selvfølgelig pumpkin, vi har black sprut, vi har enda med ores, og vi har... Alright! Ok! Spennende. You discovered Secret Island. Congrats. Thank you so much. Men hvordan skal vi klare å defeate Ender Dragon hvis det ikke er noen portal her? Eller mindre, kanskje det er en under her? Så hvordan er det her rewarden? No way! Det kommer til å hjelpe så sinnssykt mye. Oi, mashallah, inshallah, alhamdulillah. Kødde du? Haha, det her er nice. Det her er sykt nice. Tenk deg hvor lett det her blir nå. Jeg har også tatt oss oppgradert den øya her i Trondheim. Eller oppgradert den har jeg overhovedet ikke. Men jeg bygger litt Trondheim da. Det er det som er på en måte poenget mitt her. Jeg har bygd litt Trondheim. For at her har jeg planer om å ha en biefarm og en sugarcane farm. Altså 2-1 da. Her tenkte jeg en stor biefarm for masse bier. Og her har jeg da en sugarcane farm. Tenkte å slå opp en automatisk en. Så vi får raskt crafta en anvil her nå. Og så kan vi ta og sette den i hjørnet. Da har vi ikke så veldig mye å si på hvor vi plasser den akkurat nå. Ettersom at det er en really care. Den koster 3, og hva koster den her da? Ok, det går ikke. Koster sånn. Så for det første mål, det er i alle fall å få tak i et timetable, og som dere ser, jeg har selvfølgelig, det har vært mye kjærlighet her, for å si det sånn, folkens. Her har det vært veldig, veldig mye kjærlighet, og jeg skal ikke sinstre det engang, det her har vært veldig, veldig mye kjærlighet, og nå skal jeg lage enda mer kjærlighet til det her fantastiske kubingen her. Fordi for å lage bøker, og for å lage bokholda, så trenger jeg selvfølgelig lær, og hvordan får vi tak i lær? Jo, vi må selvfølgelig ta oss og trepte dere! Gi meg lær, gutta! Rulle kebab uten mais og medium sterkse! Kom hit da, brusjan! Før du begynner å bygge, så ønsker jeg å komme meg til Nether for mine quartz. Rett og slett, jeg synes at det er den enkleste metoden på å skaffe XP. Og er heller ikke noe XP-farm, så vi må få tak i XP. Forresten, kjøper jeg svære muskler der, hæ? Kjøper jeg svære muskler der. Jeg har også slått opp denne outposten her, rett og slett for at jeg skal ta og ødelegge hele huset. Eller jeg skal ta og rive hele huset her. Jeg skal ta og utvide gresset her. Jeg skal ta og fjerne delen her, rett og slett for at jeg bruker den her ikke lenger. Det er ingenting under her som jeg trenger, så det her er bare meningsløst å ha her. Og bygge et enda større hus, som blant annet har mye mer kule ting enn det lille, kjabbe huset her. Men som sagt, først skal vi ta og dra til Nether. Jeg har laget et chamber table her nå, enkelt og greit. Har skaffet masse diamonds, masse lapis, redstone og alt det gode saken her fra den våre fantastiske øy som vi var på i sted. Så jeg kommer selvfølgelig ikke til å ha Nether-portalen her. Men først så skal vi bare ta og dra dit, for å sjekke på hva slags gode saker som vi har i Nether. Og hva hender her? Ok! Jeg er veldig, veldig, veldig usikker på om det her er meningen. Om det her er noen som har lagd, eller om det her er... Altså, nå er jeg veldig usikker. Er det her noen som har lagd det her sånn, eller... Jeg tror det er øya... Ai, det kan du bare glemme. Jeg tror det er øya her nede, jo. For at nå håper jeg på en ekte, god og gammeldags verden, men... Det er jo kanskje det, da. Jeg er veldig usikker. Ja da! Jeg hører dere! Oi, hva er det her for noe? Ok. Hva i alle dager her for noe? Åja, den sånne spawnera, den sånne spawnera. Ok, her tør jeg være, her tør jeg være. Ja, Belle, vi Belle, her tør jeg ikke være. Jeg tør ikke være her, tilbake, rett tilbake. Ja, det var det. Jeg skulle bare ha quartz, men det skjer ikke. Nei, glem det, jeg tør ikke være her, glem det. Jo, kanskje her kan jeg ta med noe. Kan ta med litt i hvert fall. Så det er en ting som jeg må gjøre, vi skal ta oss og dra tilbake ned døren. Jeg må få på meg rustning. Jeg må få på meg sverd. Vi må gå rett og slett hardcore mode her nå for å få ut gas. Vi må få ut masse skumme greier nede der. Hatsja! Hatsja! Hoja! Sundan! Dongan! Sundan! Åh! Tikkakakakakakak!
360. Bring it on, guys. Bring it on. Kom igjen. Bring it on. Bring it on. Kom igjen nå, din tullball. Kom igjen da. Skal ta oss og banne oss. Gi meg noe mer konkurranse her nå. Gi meg noe mer konkurranse. Kom igjen. Kort skal du samle. Vi trenger XP. Det var ikke min feil! Det var ikke min feil! Du hoppet selv inn! Vi har kommet oss til level 30, og jeg skal bare ta med det. Oi, oi, steikes på kampen, på banken. Smak dere pyramiden din for banen kebab her. Kom hit nå, din kikebab. Jeg skal ta med det siste som jeg har av quartz her, og så skal jeg tilbake og begynne å enchante. Så det blir ikke noe sånn hokus pokus, noe fancy greier her nå. Vi skal i hvert fall starte med å surround den. Men er 30 nå? 24. Haha, synes ikke det er artig. Ok, så nå i alle fall, nå burde dette fungere, for nå har jeg satt opp noen ekstra bookshelves her nå. Og nå skal vi se, yes, level 30. Og det som er veldig, veldig for min del nå. Åh, nei, men, kødde du? Silte på første. Oi, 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 kødde du? Glemmer ståra. Men selv om vi fikk ikke siltørt, så må vi fortsatt ha looting, ettersom vi har masse ores vi må ta oss og samle, og vi trenger seriøst looting på det. Så nå skal vi se. Jeg er veldig sikker på nå at når jeg har satt inn det her nå, det er FN-skive. Jeg tror ikke på at det er en looting 3 her nå. 3, 2, 1. FN-skive, Uriken 3. Ingen looting. Kødde du? Nei, men vet du hva? Da får jeg bare ta også en kjente bøker da. Og så krysser jeg for hjemme den, for jeg kommer til å få mending eller looting 3 på den. Og da håper vi ikke det. Så min store plan på nederportal er at jeg skal ta oss og designe en liten øy som skal se ut som det kommer fra en annen verden. Ja, og den andre verden er selvfølgelig Nether. Ja, jeg skjønner ikke hvorfor jeg er det. Bare strikte. Men så fikk jeg en bedre idé, og det var å bruke den øya her. Men da måtte jeg selvfølgelig ta oss og hogge ned all trærne. Og som dere ser her, det her er, altså sverget, det her har ikke jeg gjort. Altså, det her er legit. Det her er grunnen på hvorfor jeg har fått tak i grassblocks. For at Endermans har jo seriøst ødelagt denne øya her. Så det som er min plan med øya her, det er å da ta oss og bygge et stort fjell her. Vi skal ta oss og terraforme den øya her litt rønne, og så skal vi ta oss og bygge en nederportal i siden av fjellet. Det tror jeg for kjent å bli kjempekult. Hvis du ikke vet på hva jeg tenker, eller på hva det skjer for deg, noe som helst, så følg med her. Nei, men, har du kommet deg hit? Og tada! Altså, dere skjønner sikkert ikke fortsatt en dritt av hva i svarteste det her er. Men jeg har gått tom for tom cobblestone. Så etter da å ha jobbet iherdig med dette prosjektet her, så begynner vi å komme oss en eller annen vei. Altså, det begynner i alle fall å se i alle fall ut som et fjell. Og det tror jeg, det synes jeg er kult. Inn her, så er da planer om at her skal da nede portalen være. Vi skal selvfølgelig ta oss og dekke en del trenger mer. Så inn her, så har vi også den veien, så skal vi da også gå opp hit. Og så til øverste delen her, så kommer jeg til at jeg sikkert blir satt opp et hus eller et eller annet. Egentlig, så vil jeg det at dere skal faktisk få lov til å bestemme på hva jeg skal ta og sette opp her. Det kan være liksom en farm, det kan liksom være et lite hus, det kan være litt, hva skal jeg si, kanskje en borg som er litt ødelagt, eller et eller annet, altså, I don't really know. Men i alle fall, kommenter i kommentarfeltet på hva du ønsker at jeg skal altså bygge her. Så det har gått en hel uke siden jeg startet på prosjektet her, og nå er jeg nesten, bare nesten ferdig med prosjektet. Men jeg regner med dere er veldig spennende på å se på hvordan det ser ut, og ja, selvfølgelig, folkens, forandring er fryder, og sånn her ble resultatet. Og vet du hva? Det er hønene her. De legger egg overalt, så der er det egg. Det er egg oppi der. Altså, hvem er som har invitert dere hønene her? Jeg skjønner ikke, hva gjør dere egentlig her? Ha vekk! Så akkurat nå så ser det her ut sånn som det her, og jeg ble veldig, veldig fornøyd med på hvordan resultatet ble til slutt. Altså, det her tok seg ut så sinnssykt lang tid. Altså, det er liksom ikke sånn veldig stort. Det er altså, det er ikke gigantisk, det er ikke mega, men det er fortsatt. Det er mye pik, det er mye små arbeid, og forresten på baksida. Ikke ferdig. Åh, dæven, jeg kan ikke bruke lydra. Jeg kan ikke bruke lydra. Men jeg sa til dere at jeg nesten er ferdig med prosjektet, og det er jeg, for den siste ting som jeg ønsker å legge til her nå, det er selvfølgelig... Altså, hva heter det? Altså, jeg kan ikke norsk. Jeg har ingen anelse hva heter det. Liten innsjø? Nei, det heter jo ikke det. Hei Siri, hva betyr pond på norsk? Jeg kan ikke oversette fra det språket enda. Brr.
Nei, den ble ødelagt for Siltorch, kødde du! Ja, det gikk ikke helt som jeg tenkte her. Og etter en god time så er vi tilbake, folkens, og nå gleder jeg meg utrolig mye til å vise dere designet på hvordan alt sammen ble til slutt. Og sånn her så det ut, hæ? Slå opp en liten bru over den dammen her også, og det blir seriøst, det blir dritnice. Hvorfor tok jeg egentlig fallemmers der? Så når vi kommer fra hovedøya så har vi da et valg om å gå til høyre eller venstre, og opp til høyre her så har vi selvfølgelig våres portal til Nether, og så har vi muligheten til å gå opp hit. Opp her er det dokker som bestemmer på hva vi skal da også lage her, men jeg tenker at det var dritstilig om vi slår opp en liten sånn, hva skal jeg si, en liten sånn enchantment table plassering rundt her, en liten sånn, hva skal jeg si, en liten sånn gazebo. Det tror jeg har vært dritkult, og det står i hvert fall i samsvar. Litt langt under kanskje, men når jeg har lytra så det er null stress. Og så hvis jeg beveger meg videre til venstre her nå, kommer jeg over våres fantastiske flotte bru som jeg seriøst brukt 40 minutter på å lage. Ja, det tok så lang tid. Hæ? Litt inspirasjon fra Google, men så fikk jeg liksom gjort om det min stil også. Og så videre så kommer vi selvfølgelig til Birch Island som vi har borti her, og jeg er ikke helt sikker på hva jeg skal gjøre med den her helt ennå, men i alle fall, det får bli til et nytt stilig kapittel, og det gleder meg til. Jeg gleder meg virkelig mye til flere episoder, og jeg håper virkelig at dere ikke ser den her, for at det gjør virkelig, ja. Så ikke fortal å legge en stor tommel opp på videoen her, ikke fortal å kommentere under i kommentarfeltet, og kommentere på videoen hva dere syns, og abonner på kanalen. Alright, takk skal du ha. Ha det godt!